Hjertelig velkommen. Vi strykere, vi bærer på den samme drømmen. Det er drømmen om å kunne utføre alle tonesprang og alle toner med den samme sikkerhet på gripebrettet. Men så har vi de samme problemene og de samme utfordringene. De fleste opplever på sitt instrument en trygghetszone i de nedre posisjoner. Og de fleste opplever også en perifer zone hvor de føler seg mer utrygge. Det er mange grunner til dette. I den nedre registret har vi en naturlig avslutning med den åpne streng. Men i det øvre registret har vi ingen avslutning. Det gjør at vi lettere orienterer oss mot første posisjon enn mot de høyeste posisjonene. Forsøk denne lille testen. Da starter jeg fritt med en tone i det høyeste registret, går ned til en B på A-strengen i første posisjon, ned til en H og ned til en C. På denne måten. De aller fleste utfører dette med en stor autoritet og sikkerhet. Men så skal vi snu øvelsen. Nå skal vi prøve å gå mot de høyeste posisjonene. Jeg går da til tonen gis, til g og til fis. På denne måten. Da har vi økt vanskelighetsgraden betraktelig. Vi har nemlig ingen avslutningspunkt her oppe i de øvre posisjonene. Hvis vi nå gjør en parallell til tennis, så vil den store tennisstjernen fullstendig beherske sin serve nettopp ved han har en avslutningspunkt foran seg. Han tenker ikke på avstanden i første rekke fra racketen til der ballen havner. Nei, han tenker på hvor setter jeg serven i forhold til baseline. Og det poenget har jeg overført til fiolinen ved å sette en endepunkt også i det øvre registret på to oktaver, på denne måten. Når jeg gjør et langt sprang, så tenker jeg i første rekke, hvor ender dette i forhold til mitt avslutningspunkt? Som om jeg har en ny første posisjon i de øverste posisjonene, i det øverste registret. Dette er et landemerke som er permanent. Hva har vi så av verktøy for å treffe våre toner? Jo, vi har jo inndelingen i posisjonssystemer. Vi har en fullstendig kontroll over disse posisjonene i første, andre, tredje, fjerde, femte posisjon. Men jeg vil spørre deg nå, kan du si meg spontant, hva heter notene i 11. posisjon på A-strengen? Hva heter dine toner i 9. posisjon på D-strengen? Jeg tror det ble stille i mange stuer nå, for i realiteten så kobles dette systemet ut, og det kobles ut der vi virkelig trenger det, nemlig i de øverste posisjonene. Det er et paradoks. Der vi ikke trenger det, der er de veldig tydelige, og der vi har et størst behov, der er de totalt fraværende. Så vi må legge inn en annen måte å orientere oss etter et kart. Og det jeg gjør, er at jeg setter inn noen landemerker, sånn som ytterpunktene. Og denne to-oktavsonen er perfekt for videre inndeling, for vi kan dele den i to. Jeg kan dele den i fire. Videre kan vi dele inn registret i seks like intervaller,
med de store tersene. Vi kan dele den i 8 med de små, i 12 med heltrinn og i 24 med halvtrinnene. Så det er det perfekte utgangspunkt for en logisk indeling av registret. Carl Flesch sier i sin bok Kunst i fiolinspill fra 1920 ca. Vi trenger så sårt nytt material som kan speile det tekniske nye problemstillingene, blant annet presentert gjennom Brahms fiolinkonsert. Så har det skjedd så utrolig mye. Det er så mange spennende retninger. Repertoaret utvikles med nye måter å sette an tone på, ikke minst et mer ekstremt utnyttelse av registret. Dette er en spennende utvikling, og vi er avhengig av nå å tilføre øvingsrepertoaret de samme elementer, så vi kan få en balanse, for dagens situasjon er uholdbar. De fleste går inn i sitt nye musikkrepertoar og sier at dette var fremmede saker, eller jeg liker ikke denne musikken, for det tar så lang tid, og det tar alle våre krefter å finne neste tone. I stedet for å nyte musikken, så blir dette en svært lite engasjerende oppgave, nemlig å finne neste note framfor å musisere. Og da kan vi heller ikke kritisere musikken og si «Dette er ikke bra», eller «Dette er ikke bra, jeg kan ikke spille det, men jeg tror ikke det er bra». Det har ingen troverdighet. Det vi trenger er å kunne spille det. Spille den musikken vi liker, for det finnes fantastisk mye ny musikk, og vi må også kunne sette foten i og si «Dette fungerer ikke, dette kan jeg gjerne spille, men jeg ser ikke verdien i det». Den troverdigheten må vi arbeide fram imot. Så når det gjelder vår tradisjonelle skalaøving, så vil jeg gjerne nå presentere en vanlig, normal, tradisjonell skala. Og jeg vil vise hvordan jeg med kreativitet kan videreutvikle den og tilpasse den et bestemt behov. Vi var jo enige om at det kunne være vanskelig å treffe toner i høyden. Og det er vanskelig for oss selv om vi har øvd aldri så mye skalaer opp og ned. Nå vil jeg vise en effektiv måte å fange opp denne problematikken. Da spiller vi først en vanlig A-dur-skala. Nå vil jeg vise hvordan vi på en kreativ måte kan forandre den og tilpasse den et bestemt behov. Vi ville nemlig opparbeide evnen til å kunne treffe disse høye tonene, og vi vil treffe dem uten at alle de andre skalatrinnene hjelper oss opp til den høye noten. Så forsøk denne modellen. I denne skalavarianten har vi utnyttet alle skalatonene som startnote. Du kan forsøke ovenfra, for vi ønsker å demokratisere alle våre øvelser, slik at vi ikke bare starter nede, men også fra det andre ytterpunktet. Nå vil jeg gjerne at du forsøker din egen modell, og da kan du helt fritt velge toner. Vi improviserer på en enkel måte over den samme enkle sekvensen. Det kan se slik ut. Thank you.
har vi utført den såkalte radarøvelsen, som starter med en sentertone, og så beveger vi oss nå trinnvis på begge sider av dette senteret, og spiller alle toner som er like på begge sider. Og så til en spennende variant, hvor vi starter med ytterpunktene, og beveger oss trinnvis inn mot et senter. Da har vi organisert vår skala på en alternativ måte som setter direkte fokus på de lange intervallene, de store sprangene. Og nå vil jeg at du skal teste en fri improvisasjon av alle mulige toner inni en oktav. Du finner ditt eget tempo, og du vil kanskje gjøre det på en tonal måte, eller du finner din egen vei. Og du er for første gang på vingene og kan oppleve dette med en fri improvisasjon på instrumentet. Men nå skal vi forflytte oss til neste stadium, og det er to oktaver på hver streng. Og vanskelighetsgraden øker, men vi bruker de samme øvelsene til å dekke hele registret. Og hvor mange toner kan du tenke deg finnes innenfor to oktaver? Vi har jo 25 trinn, hvis jeg regner med den siste og den første. Alle disse trinnene kan kombineres med de øvrige, og vi får tallet 625. Vi har altså et antall av 625 mulige sprang innen to oktaver. Alle disse skal vi utforske. Vi starter nå ved å sette ytterpunktene, det vil si landemerkene i kartet vårt. Så husker vi at vi delte denne to oktavs hovedsonen i to med oktavene. Disse er landemerker helt lik ytterpunktene eller baselines på en tennisbane og nettet. Så hvis jeg nå ønsker å gjøre en bevegelse, for eksempel til midtregisteret på fiolinen, så har jeg denne midtposisjonen som et landemerke. Ønsker jeg å gjøre lange sprang, så har jeg endepunktet i det øverste registret, som et landemerke som gjør orienteringen mye, mye lettere for meg. La oss nå teste ut radarøvelsen. Vi starter på midten nå, og går lenger og lenger ut til siden. Nå har vi faktisk på noen få sekunder spilt alle noter innenfor to-oktavsonen, og vi har spilt alle noter som er like på begge sider av dette senteret. Så kan vi flytte vår øvelsesmodell. Kanskje vi hadde et problem i en zone i dette registret?
På denne måten kan vi støvsuge hele gripebrettet og involvere alle områder i vår øving. Vi kan tilpasse hele tiden til det behovet vi måtte ha i et repertoar eller i vår grunnleggende basic-trening. Den neste øvelsen jeg vil presentere nå er ytterpunkter, trinnvis bevegelse mot et senter. Sånn vi gjorde i den nederste oktav. Det er en vidunderlig følelse når man kan begynne å improvisere på instrumentet og kjenne at man kan føle seg hjemme også i de områder vi tidligere aldri var. Dette har mange effekter, positive effekter i vårt spill. Vi får et fullverdig gymnastikkprogram fordi alle bevegelser vi vil møte i repertoaret, nå har vi allerede spilt dem. Og instrumentet får også en mer åpen klang når alle tonekombinasjoner kommer inn i vår øving. Din oppgave nå blir å overføre disse øvelsene som vi allerede har forsøkt oss på, til alle strengene. Nå flytter vi denne heltrinnsavstanden fra streng til streng. Vi vil få sekster oppover, og vi vil få kvarter tilbake. Vi får en fantastisk bevegelse som involverer en rekke sprang. Vi får spilt sekster, vi får spilt kvarter, og disse kan også gjøres som et dobbeltgrep. Og vi kan overføre modellen til ulike intervaller. Se på denne varianten, her benytter jeg nå halvtrinnene. La oss forsøke de store septimene. Vi kan speilvende og starte fra E-strengen. Forsøk nå, når du velger en av disse, om du kan følge progresjonen og si innvendig hva heter disse notene. Og etter hvert så skal du også prøve å synge alle intervallene med ditt indre øre og din indre stemme. Alle øvelsene vi presenterte i sted, innen to oktaver, skal vi nå direkte overføre til alle strengene. La oss nå se på denne radarøvelsen. Da starter jeg i halvstilling og involverer tre strenger. I denne øvelsen går vi nå fra ytterpunkter og innover og bytter streng for hver bevegelse. Jeg har nå en litt raskere progresjon og håper du kan lære å følge disse geometriske mønstrene og ikke minst finne dine egne mønstre. Her kan du se et kryss, en ganske enkel øvelse, hvor jeg spiller da en bevegelse som danner et kryss på gripebrettet. Det ser sånn ut. Og da er veien svært kort til en fancy blues.
Ikke noe kan forandre vårt spill så radikalt som en meningsfull eksperimentering. Til syvende og sist er våre egne tanker og følelser som blir avgjørende. Selv den største maestro kan ikke erstatte krav om egen styring og kontroll. Ivan Galamian mente hans høyeste mål som pedagog var å gjøre studentene uavhengige. De må selvfølgelig lytte til og lære av andre for å opparbeide klangideal og utarbeide en sikkerhet på gripebrettet. Vår egen kreativitet og eksperimentering er bare et supplement, men et helt nødvendig supplement til dette. Og som lærere må vi lære å rettlede og inspirere på dette området. All for mange bare kopierer og gjør det de har lært hos anerkjente pedagoger, og overser helt sine egne impulser og muligheter for å utforske gripebrettet på egen hånd. Det er sånn at disse intervallene vil inspirere deg, for de har i seg en ekspressiv kraft vi kan utnytte musikalsk. Jeg trodde aldri jeg skulle begynne å komponere musikk, men etter å ha arbeidet med disse intervallene så kunne jeg ikke la være. Så hør på dette intervallet med de store septimene som man kanskje aldri har latt klinge sammen. La oss nå gå videre til en ny måte å improvisere på. Vi velger nå en fast tone, og annenhver tone er fri. Prøv på denne måten. Så kan du skifte noter, og du kan finne din egen stil, din egen tempo og vanskelighetsgrad. Nå begynner vi å nærme oss vårt endelige mål med å improvisere fritt og involvere alle strengene. Vi kan gjøre det etter mange, mange mønstre. La oss nå prøve, vi sier vi tar en treklang, og vi kan flytte den på denne måten. Jeg kan begynne fra den midterste tonen. Jeg kan begynne fra den øverste tonen. Du bruker selv din fantasi til å finne lignende modeller. La oss nå gå videre og prøve å nærme oss det endelige målet. Alle toner inn med den samme sikkerhet. For det er her jeg vil ende. Nå skal jeg demonstrere dette på en måte hvor jeg selv sier hvor jeg befinner meg på gripebrettet. For det er ingen mening å gjøre dette uten å være mentalt til stede, vite hvor du er, synge tonen med din indre stemme. Du skal se forløpet både på dette permanente kartet, som består av ytterpunkt, midtpunkt, pluss at vi finner vår egen progresjon og har et detaljkart i tillegg til dette. Thank you.
denne måten kan vi orientere oss over hele gripebrettet. Vi kan selv velge hvilken tone vi vil spille. Og det er ikke uendelig med muligheter. På en streng så har vi 25 halvtrinn når vi regner med den siste E og A. Alle disse kan kombineres med de øvrige. Og da får vi tallet 625 muligheter på en streng. Og ved alle fire strengene dukker det opp en merkelig kuriositet. Da har vi 25 ganger 4 som er 100 enkelttoner, som alle kan kombineres med hverandre. Og da får vi det runde tallet 10.000 kombinasjonsmuligheter. Så når du har denne følelsen av uendelighet, så vet du nå det har en grense. Det er ulike faser i vårt musikalske liv. Teknisk så må vi starte med normal skalaøving og tradisjonelle tyder. Du skal bare vite at det er begrenset hva du får med deg av intervallkombinasjoner her. Du har kanskje dekket en tredjedel av de mulighetene som finnes. Nå er du på vei til å utforske et urørt univers. Og du kan få alle intervaller spilt. Det gir jo helt nye muligheter. Nå finnes det toner også utenfor dette to-oktavsregisteret. I ny musikk, veldig ofte må vi orientere oss også i dette registret, og da har vi den samme endepunktet, samme landemerke å orientere oss etter, som et fantastisk hjelpemiddel, i stedet for at vi må ha og lete tonene fram helt nedenfra, og opp så er vi nå, med denne nye første posisjonen vår, i en situasjon hvor vi kan bruke den også på oversiden. Så må du selv improvisere deg inn i nye tonearter, teste ut fingersetninger, sette inn dobbeltgrep, finne ulike rytmemønstre, så du selv kan utvikle disse øvelsene i ditt eget bilde, og det etter ditt behov. Nå har jeg vært i den heldige situasjonen at jeg har kunnet reise i Europa og vise frem dette til musikere i mange, mange land. Og jeg har fått fantastiske tilbakemeldinger. Mange av de beste ideene som jeg har samlet i bøkene mine, The Violin Virtuosity og All Interval System. Disse bøkene inneholder da en rekke øvelser som dere kan arbeide med hvis man ønsker å videreføre de tingene jeg har berørt i dag. Neste gang du går på konsert med et symfoniorkester, vil jeg gjerne at du undersøker nøye hvordan vi takler de høye notene når vi skal starte på en høy tone i strykegruppene. For vi har nemlig dette juksegrepet. Vi kan sette en liten pizzicato. Der er noten min. Og det gjør den mest drevne musiker. Og det er både litt skam og prestisjetap med det der. Tenk om blåserne, en trombonist, måtte sjekke tonet ut hvilken scene vi ville få. Og det er helt unødvendig. Dette har med vane å gjøre. Vi øver jo alltid våre skalaer nedenfra og tilbake. Det er veldig sjelden vi starter dagen med en høy tone. Men du skal gjøre det. Du skal ha alle punkter som en start og et utgangspunkt. I den siste fase så skal faktisk også dette vaskes bort. Det som må stå igjen er vår musikalske intensjon og vår kommunikasjon med et publikum. Det orienteringsverktøyene vi har nå blitt presentert for, disse kommer i skyggen. Det er kun det musikalske som må bestemme våre bevegelser på gripebrettet. Og igjen så står bare følelsen av, den vidunderlige følelsen av å føle seg hjemme overalt. Da kan vi nå vårt mål, nemlig kunstnerisk frihet.